Regjeringen Stoltenberg har lagt vekt på at samhandlingsreformen skal sikre en bedre, mer helhetlig helsetilbud i pasientens nærmiljø. Ved inngangen til reformen er det imidlertid skapt tvil om videreføring av tilbudene ved sykestuene i Alta og Ål. Dette er tiltak statsråden selv har fremhevet som foregangseksempler på hvordan samhandlingsreformen skal virke. Hva gjør statsråden for å forhindre at gode lokale helsetilbud blir avviklet som følge av budsjettkutt i helseforetakene? Statsråd Anne-Grete Strøm-Erichsen, vær så god. Med samhandlingsreformen så skal vi forbedre helsetjenestene og skape et bedre helsetilbud både i sykehus og i kommuner. Over de neste årene så vet vi at vi vil bli flere eldre, vi blir flere med kroniske sykdommer og med kreft. Samtidig så vil det bli færre personer som kan gi omsorg. Derfor må vi styrke helsetjenesten for å møte disse utfordringene og være villige til å gjøre endringer og løse oppgaver på en bedre måte for å sikre gode helsetjenester i dag og i årene fremover. Jeg har i oppdragsdokumentet til de regionale helseforetakene i 2012 understreket at endringer i aktiviteten i sykehusene må være i samsvar med at aktivitet blir bygget opp i kommunene. Når det gjelder eksempler som representant Høie viser til, så har jeg vært i kontakt med Helse Nord RHF og Helse Sør-Øst RHF. Helse Sør-Øst har orientert meg om at de ser Hallingdal sykestue som en viktig arena for samhandling mellom foretaket og de aktuelle kommunene, og at dette er ytterligere aktualisert med samhandlingsreformen. Det pågår et samarbeidsprosjekt mellom de aktuelle Hallingdalskommunene og Vestre Viken HF for å utvikle Hallingdal sykestue til et lokalmedisinsk senter. Inntil videre fortsetter driften uendret med samme tilbud. Tilskuddet til sykestuene i Finnmark vil bli videreført de neste 3 årene. Helse Nord har informert om at det skal fortsatt være en kostnadsdeling mellom Helse Nord RHF, Helse Finnmark HF og kommunene for å ivareta sykestuedriften, men at dette må ses i sammenheng med midler som tilføres kommunene i forbindelse med samhandlingsreformen. Dette omfatter midler for utskrivningsklare pasienter og heldøgns øyeblikkelig hjelp-tilbudet i kommunene. Det er ofte de samme pasientene som behandles i sykestuene, og sykestuene i Finnmark er et eksempel på et tilbud regjeringen vil ha mer av i samhandlingsreformen, og tilskuddet skal som sagt videreføres. Bent Høie, vær så god. Ja, jeg vil ta oppfølgingsspørsmål knyttet konkret til situasjonen i Alta. Der er det jo sånn at tilbudet i Alta drives av kommunen, men er et spesialisthelsetjenestetilbud, sånn som også regjeringen omtaler det i stortingsproposisjon nummer 1, statsbudsjettet for 2012. Det som da er spesielt, er at Alta kommune nå opplever at Helse Nord vil at Alta kommune skal bruke penger som de nå får for å ta imot utskrivningsklare pasienter, til å betale for pasienter som en frem til nå har vært enige om er pasienter som er på sykestua i stedet for å være innlagt på sykehus, ikke i stedet for å være i kommunen. Og det kan jo ikke være sånn at disse pengene som kommunene nå får for å ta raskere imot sine egne pasienter, at kommunene tvinges til å bruke de pengene til å betale for pasienter som er spesialisthelsetjenestens ansvar. Statsråd Anne-Grete Strøm-Erichsen, vær så god. Det skal ikke være slik at man skal betale penger for det som skal være spesialisthelsetjenestens ansvar utover det som ligger i systemet med kommunal medfinansiering. Men så er det likevel sånn at både når det gjelder de Ål og Alta, så er jo det tilbud som i den utviklingen vi ønsker fremover mer vil ha en modell av et lokalmedisinsk senter, men at det til i dag så har det i vesentlig grad vært finansiert av spesialisthelsetjenesten. Det aller viktigste jeg har lyst til å si og understreke, det er jo at pasientene får et godt tilbud, og at man finner nettopp en god samhandling mellom spesialisthelsetjenesten som i dag og kommunene, for å finne en god både fordeling av økonomi og så videre i forhold til det tilbudet som skal gis. Men vi må jo også ta opp at det er 3 finansieringsvirkemidler i samhandlingsreformen. Det er både de utskrivningsklare, det er medfinansieringen og det øyeblikkelige døgnhjelptilbudet. Og dersom kommunen får overført penger i forbindelse med disse, så må jo også de kunne brukes for å finansiere disse veldig viktige og gode tilbudene. Bent Høie til andre oppfølgingsspørsmål.
Ja, Statsrådens resonemang hadde vært riktig hvis det var sånn at de pasientene som i dag bruker sykestue i Ål, hadde vært den kategorien pasienter som statsråden her trekker fram. Men det er ikke det som er tilfellet. De pasientene som i dag bruker sykestue i Alta, er sykehuspasienter som får et tilbud i spesialisthelsetjenesten i sin kommune, som et alternativ til at Alta har et eget sykehus. Nå vil kommunen bli pålagt å betale regningen for disse penger som kommunen hadde planlagt å bruke til å utvide tilbudet i tilknytning til sykestue i Ål, for å nettopp gi et tilbud til de utskrivningsklare pasientene, øyeblikkelig hjelp-pasientene og de pasientene som kommunen har et ansvar for. Alta kommune har allerede i dag en betydelig underdekning av sykestueplasser i forhold til det som er beregnet behov, og dette kan da medføre at det blir faktisk en nedgang i tilbudet. Er dette intensjonen i Samhandlingsreformen? Statsråd Anne-Grete Strøm-Eriksen. Som jeg sa i første setningen av det første svaret mitt, så var det at Samhandlingsreformen skulle gjøre at vi skulle få et bedre tilbud. Og jeg er helt enig med representanten i at disse tilbudene her, som Ål, som jeg kjenner godt, og sammen med det senteret i Alta, er veldig viktige tilbud for lokalbefolkningen. Det er lange avstander, og de gir et særdeles viktig og trygt helsetilbud. Så sa jeg jo som svar på akkurat Alta at det vil bli videreført i sin nåværende form, i hvert fall i 3 år til. Og det som i hvert fall er viktig, det er jo at vi viderefører tilbudet og finner en god måte å finansiere det på, og at ikke det skal bli en sånn kasteball mellom kommunen og spesialisthelsetjenesten, for her må man finne gode løsninger. Men så må man jo også se at hvis det er finansiert opp gjennom at dette er noe som i andre sammenhenger kommunen skal betale, så må jo også kommunen være med på å finansiere et annet type tilbud, og så får man finne gode løsninger på det. Men det viktigste for befolkningen er jo at tilbudet må finnes, for vi vil ha flere av denne type tilbud.